Hei alle sammen. Hvorfor lyg barnevernet? Og hva er det de er så jævlig redd for? Altså, se for deg det. De kritiserer jo meg for at jeg står og prater om dem. Men, vent litt. Går dere ikke rundt her og skryt og lyg til resten av folk og sier at vi dere gjør en fantastisk jobb? Til kommunestyret så står dere der og forteller det at vi gjør en fantastisk jobb, alle andre er bare dumme. Altså, det de egentlig sa, det var jo at de blir utsatt for netthets. Men det jeg ikke forstår med det, det er jo, vent litt. Dere sier jo at dere er flinke. Alle de som er pro-barnevern sier jo at dere er flinke. Hvorfor er dere da så redde for det at jeg står der og forteller hva dere faktisk gjør på jobb? Ja, vent litt. Ja, for det er jo ikke akkurat skryt jeg gir dere. Men jeg viser jo til, og andre viser også til, hva er det dere faktisk egentlig gjør. Og da kommer jo det kanskje et svar på det, akkurat det her lille spørsmålet der. Dere er jo redde for at dere skal bli avslørt med at dere var kanskje ikke så flinke allikevel. Og da er jo sånn, det kan jo forklare hvorfor dere velger å lyge selv i retten. Jo, for det første så er det jo to grunner til det, egentlig. For det første så er det jo egoet deres. Dere får jo risikere det at det blir avslørt at dere har egentlig løg, og at dere var ikke så flinke. At dere, det var egentlig dere som mente at dere var flinke, og dere er redde for å få litt motstand. For det andre så er det jo det at en annen ting som dere setter og tenker på, det er jo ryktet deres. Ryktet går jo rett til vest hvis det blir avslørt hva dere egentlig holder på med. Og folk får vete. Jeg vet ikke. Hva var det dere egentlig jobbet med? Var ikke det for barnets beste? Det ser jo ikke akkurat ut som nå at dere jobber for barnets beste. Ja, jeg skjønner det at det er en del som har en positiv opplevelse av barnevernet. Men det endrer jo ikke det faktumet at barnevernet gjør feil. Og ordet feil blir jo misbrukt i denne sammenhengen. Jeg skal gi dere et eksempel, og dette har jeg brukt mange ganger. Hvis jeg gjør en feil, så er jo det normalt, i hvert fall for normale mennesker, å faktisk beklage seg, og så retter man opp i den feilen. Og så sørger man jo for at man den feilen ikke skal skje igjen. Ved å lage nye rutiner, et cetera, et cetera, et cetera. Men hvis jeg gjør et væpnet ran, er det da en feil? Eller er det en bevisst handling? Så med andre ord, hvis jeg, eller barnevernet, velger å lyge i retten under ed og si ting som faktisk ikke er sant, da er det jo plutselig ikke lenger en feil. Da har de valgt å si det. Og de der feilene deres, det kan jo være blant annet den der med subjektive oppfattelsen deres, det er jo én ting. Men de der bevisene deres er jo ganske høl i huet også. For de legger frem rapporter som er selvskreven av dem selv. Og når de er i møter med foreldre, så skriver de jo, de stoler på en saksbehandler, at saksbehandleren skriver akkurat det som faktisk skjedde. Men problemet er at de har jo ikke noen dokumentasjon på det. Og da er det liksom sånn det at, jeg kan jo komme på møte til deg, og du kan ha verdens mest reneste hus. Jeg kan skrive i rapporten, og den, hvis jeg har lyst til å gjøre det ondt, så kan jeg jo bare skrive i rapporten det, nei, det så ut som et grisehus. Og så legger jeg det i rapporten, og så sender jeg det inn, og det er vips, så er det plutselig mitt ord over det, for at, ja, for mitt ord er bedre enn hva du sier, for jeg jobber jo i barnevernet. Det er faktisk sånn de setter hold på, i enkelte tilfeller. Og det er jo akkurat dette her da, jeg skjønner jo at dere kanskje har av og til en god opplevelse av barnevernstjenesten, men det endrer ikke det faktumet at et barn kan ta livet sitt på grunn av at de har gjort denne feilen. Skal ikke det prates om? Hvis vi tenker over at det er 50 000 bekymringsmeldinger i året, det er ganske mange. Og dere som er faktasjekkere kan jo ta og regne det ut selv. Hvis vi tar 1% av disse som har en negativ opplevelse med barnevernet og ønsker en bedring, så er det faktisk, og det er 50 000 i året, vil jeg merke,
Så det like mange det som at man, at man får fylt opp operahuset i Oslo. Eller en kinosal. Og det var bare i året. Men jeg liker å ta 50 000 ganger 7. Og da tar jeg forbehold på det at det ett barn per familie. Og da tar jeg med barnet, foreldrene og besteforeldrene. For de er også berørte. Da er vi oppe i 350 000. Som er berørt av barnevernstjenesten. Hvor mange blir den ene prosenten da? En annen ting er jo det der, når de legger frem disse bevisene, så er jo det ganske sånn vilt å tenke på. Hei, hva er det dere påstår om meg da? Og de påstandene deres blir jo ganske syke. Og det er sånn påstander som det er nesten kul mulig å motsi. For eksempel, det at hvordan har du tenkt, hvis jeg står der, og du skal dømmes, du er sikkert livredd, prøv å sette deg inn i foreldrene sine sko. Og så sier jeg det at du har slått ungen din. Det som er vanlig, det er jo det at man skal først ikke påstå noe hvis man ikke kan bevise det. Det er jo en vanlig folketro. Det gjelder ikke i barnevernet, bare sånn er det jeg har sagt. De kan bare påstå det ene og det andre, og vips, så er det en sannhet. Nummer to er jo det at når de påstår noe, så er det du som må motbevise det. Men vent litt, det er jo ikke sånn det foregår i loven. Det er ikke sånn det egentlig barnet skal foregå. Jo, men det er andre lover som gjelder for barnevernet her. Så da kommer spørsmålet, hvordan har du tenkt å motbevise at du ikke har banket barnet ditt, når barnevernet står der og påstår det, i retten. Og jeg kan banne på det, barnevernet, de har mer troverdighet enn det du har. Men la oss snu det rundt. Hva med det at et barn forteller at de blir utsatt for overgrep? Det er dokumentasjon på det, og foreldrene forteller om det, eller den ene forelderen forteller om det. Det er masse dokumentasjon på det, men barnevernet velger å ikke høre på barnet. I stedet så, ja, jeg skal jo prate med barnefaren, eller morra for den saken skyld, og så skal vi liksom sørge for at det ikke skal skje igjen. Ja vel? Var det så lett? Det som er det at, de her burde jo egentlig vært mer innenfor kriminalomsorgen enn barnevernet. De er jo mer opptatt av og beskytte overgriperen, og beskytte sine egne feil. Hvor blir det av det der å jobbe for barnets beste? Jo, men problemet er jo det at hvis det er dokumentert, og det er mega gode dokumentasjoner på det, så er det fortsatt sånn at barnevernet kan overkjøre det ene og det andre, så får de vilja seg igjennom. Ja, men da burde jo kanskje de jobbe i kriminalomsorgen. For her er greia. Hvorfor skal den ene personen få omsorg, mens de maltrakterer den andre forelderen, for det de blir å gjøre da, det er at de setter ungen hos overgriperen. Og dette skjer flere ganger over hele Norge. Så det skjer her. Nei, altså, jeg skjønner det ikke. Jeg klarer ikke å forstå det. Og, men det virker jo som det at det, ganske, det skal liksom være sånn, maltrakter den ene og drit opp i den andre. Og dette er ikke greit. Er det sånn barnevernet vi skal ha? Eller hva vi skal ha for noe? For dette er jo ikke lenger et barnevern. Det er mer et vern mot barnevernet og vern for overgripere. Jeg er ikke interessert i det. Er du interessert i det? Hvis du er imot meg, så er vi faktisk på totalt forskjellige planeter. Takk for meg.